Å være ungdom I dagens samfunn er ekstremt vanskelig. Det liksom press hele tiden. MOT har betydd ekstremt mye for meg. Og jeg ganske sikker på at det har vært med og gjort ungdomstiden mer lettere. Jeg tenker enda mye mer over hva jeg sier. Ungdom trenger MOT I dag for å stå imot det presset som kommer fra overalt, egentlig. Den største gaven jeg har fått I livet mitt, den har jeg fått fra mine foreldre. Begge foreldrene mine hadde en forkjærlighet for mennesker som var utenfor, som var annerledes. De var idealistiske, og den arven har jeg fått med meg. Det jeg veldig, veldig takknemlig for. Julaften 77, så jeg 12 år gammel. Faren min inviterer hjem en fange til oss. Jeg får lov til å bli kjent med denne fangen, en fantastisk type, som hadde talent som var mye mer enn det jeg hadde både på skole, idrett og musikk. Jeg ble veldig overrasket, og det tøft å høre at han forteller at han har blitt avvist, at han ikke føler seg bra nok, at han har følt seg mislykket. Men kanskje det det tristeste å høre når han forteller om sin oppvekst, sine miljø. Jeg skjønner at jeg har vunnet I foreldrelotteriet. Jeg skjønner at jeg har vært heldig med klassen, med skolen. Han har vokst opp I miljø, der han har blitt ekskludert, der han ikke passet inn, og der han ikke har hatt en positiv tilknytning. Og det tror jeg var inspirasjon til det som dagens MOT. Den andre inspirasjonen skjedde I januar 79. Jeg var akkurat blitt 13 år gammel, og jeg får møte mitt store forbilde, Erik Heiden I Trondheim. Når han går av banen, jeg spør om autografen, og han skriver en autograf til meg, smiler, ser på meg med et varmt blikk, gir meg klapp på skuldra og sier good luck. Ja, da starter drømmen om å komme til OL. Og fra den dagen så skjønner jeg virkelig igjen hvor stor kraft det å ha en rollemodell, og også det å ha en drøm. Fordi det kraften I denne rollemodellen, det kraften I denne drømmen som gjør at drømmen min blir oppfylt I 1994 når jeg får gå OL på hjemmebane. Ja, det gleder vi oss til. Her det Atle Vårvik som gjør seg klar. Så også dette kan bli et meget jevnt par. Det stort. Selv om det ikke går så bra med meg. Men jeg finner også ut at en nedtur kan bli en opptur. Hadde gått bra I det OL-et, så hadde jeg nok ikke startet mot. Og en det gikk bra med, det var jo Johan Koss. Jeg tror du moro, jeg må si det. Og rett etter OL, så spør jeg Johan om vi skal ta initiativ til det som MOT I dag. Etter OL, så kom Atle til meg og hadde Han hadde jo jobbet en del I tollvesenet og vært en del aktiv innenfor det å beskytte spesielt det narkotika. Og så tenkte han at her kunne vi som toppidrettsutøvere gjøre noe. Vi kunne samle toppidrettsutøvere og kjempe imot kampen mot narkotika. Og så ville han hadde han et forslag om å lage en kalender, rett og slett, som vi kunne fortelle om våre ståsteder og hvordan vi kunne bruke litt av det vi hadde lært fra toppidretten mot det arbeidet for å kunne stå imot narkotika-problematikken. Og det ble starten på et eventyr som vært helt utrolig. Sammen med Johan, sammen med Sigrun, så drar vi på, og uten dem to, så du aldri ville vært et MOT. Den tiden etter at Atle hadde ideen, var jo en kaotisk tid på mange måter, men veldig, veldig artig. Fordi at Atle han delte jo ideen sin med veldig mange, og fikk veldig mye støtte.
både Johan Koss og Sigrun har tommel opp. Og det gjør at Johan og jeg, vi drar på Olympiatoppen til Bjørge Stenspill 13. April. Og vi spør da om han kunne tenke seg å være med som døråpner og dra hjelp. Jeg skjønte det var noe av Atles engasjement. Atle var jo sånn veldig inkluderende, involverende, empatisk, herlig type. Og så spurte de da om de kunne få et møte med meg morgen etter på toppidrettssenteret. Og da troppet de opp. Da hadde de nok foredlet ideen litt og ville starte et kalenderprosjekt, for det var jo forløperen. Og jeg synes dette var en kjempeidé. Sendte med de en bunke med brevark som de kunne bruke, fordi de trengte jo noe støtte, sponsing. Og det ble en suksess. Når da også Bjørge har applaudert denne ideen, så bare drar vi I gang. Det blir starten på et kalenderprosjekt. Vi får med oss Vidar Vestreng, som sjef I 12. Avgiftsdirektoratet, og som tilrettelegger for at jeg kan få lov til å bruke arbeidstida mi I tollvesenet. Jeg var jo toller den gangen. Det var jo da I den tida der vi skjønte det at det var umulig å stoppe all narkotikatrafikk til Norge. Den grensen jo lang, og mulighetene for å smugle de mange. Og I den forbindelse så skulle vi ha en mann fra hvert tolldistrikt, husker jeg. Og da falt jo valget på han Atle Vårvik da. Nå fikk han jo med seg, ikke bare de medarbeiderne som han har nå hadde imot og tilfellig sånn, men han fikk jo med seg alle I tollvesen oppe I Trondheim også. Jeg husker spesielt en gang da vi skulle gi ut den første kalenderen. Da ringte jeg opp og skulle ha tak I distriktssjefen, som vanlig gjerne vi ringer fra direktoratet, så det jo gjerne distriktssjefen man hender seg til først. Da. Nei, dessverre, han var ikke til stede. Ja, da kan jeg kanskje la meg få kontrollsjefen, da, så jeg, kan vi snakke med han. Nei, dessverre, han var også opptatt. Og jeg spurte etter flere som jeg kjente. Nei, de var opptatt. Og til slutt så ble jeg vel en smule irritert på den stakkars sentralborddama og sa at Men si meg en gang, så hva det I driv med alle oppe I Trondheim? Det ingen som kan ta telefon? Nei, dessverre så, ja, sant å si, så de fleste nede I kjelleren og hjelper Atle å pakke kalendret som han da skulle sende ut. Det var den første kalenderen. Da sa jeg jo, det jo et veldig bra arbeid, sa jeg, så hun bare ved de fortsette med det og ringe meg hvis de skulle få tid senere, da, sa jeg. Det var viktig å bygge seg opp et lag uten at folk var ansatt. Tollerne og tollvesenet var jo veldig viktig, men en som var helt uunnværlig var jo Ludvig Killingberg. Han var fotograf, og han har vært det faktisk I 25 år for MOT. Når du startet opp med den kalenderen, Atle, så var jo det bare et spørsmål. Han hadde lyst til å lage en kalender, og så lurte han på om han visste, eller noen som var flink til å ta bilder. Og da hadde jo foreslået jo han Morten Krogvold I Oslo blant annet, for det var jo mye av der bildene skulle foregå. Jeg tenkte jo ikke, jeg hadde jo ikke engang kamera, sånn at jeg drev jo med hobbyfoto, men jeg hadde jo ikke noen kamera som egnet seg til det bruken der. Så, men så var det et, jeg skulle ta bilder av en Rune Bratseth først. Så om jeg ikke kunne hjelpe å ta bilder av en Rune, Og så da kjøpte jeg meg et kamera som egnet seg. Og så, men enda så hadde jeg ikke tenkt å ta noen bilder, men så sa han Atle, jeg kan ikke ta ett bilde til, og så ble det ett til, og til slutt sa ja, du fortal du, sånn bare. Så det ble jo mye jobbing, og det var jo ikke noe, budsjettet var jo null, og for at jeg skulle få igjen litt for det der, så fikk jeg en 2-3 kassa med kalenderen som vi selgte ned på Risvolden når vi bodde på Risvolden, så det var liksom, og det var jeg jo godt fornøyd med, det var greit nok det. Og disse kalenderne ble jo trykket opp I 40-50 000 eksemplarer, og de ble jo borte med en gang.
De hang jo rundt på alle skoler og, ja, rundt om I næringsliv. Så det var jo en suksess. Overskuddet av de her kalenderen, det bestemte vi oss for å gi til blant annet Solja-kollektivet. Og når Stine Lise Hattestad og Johan Olakoss drar oppover til kollektivet I januar 1995 og gir en pengegave, ja, da det var sterkt. De her årene I 94, 95 og 96 blir jo viktig for det her kalenderprosjektet. Det blir også viktig for å utvikle mot filosofien. Det å drive testing, det å ha en research og ikke minst det å ha toppidrettsutøvere som motambassadører. 2,7 millioner til en toppidrettsutøver som ikke engang motkulturen I Norge identifiserer seg med. Så den som bruker narkotika som ser på Johan Olav Koss som et forbilde. Dette her ikke tiltak som kommer til å hjelpe det hele tatt. Det var jo ekstremt nytenkende den gangen der. Det var jo også veldig kritisert når vi lanserte det. På grunn av at avstanden selvsagt mellom en som narkotikamisbruker og en toppidrettsutøver så lang. Men det vi hadde så tro på jo at de teoriene, de som hadde gjort oss bra som toppidrettsutøvere, kunne også gjøre en, til og med en narkotikamisbruker, bra. Han kunne hjelpe til å komme ut av misbruket. Men enda viktigere hvordan det kunne forebygge mennesker for å komme inn I narkotikamisbruket. Etter nesten tre år med testing og prøving, så bestemmer vi oss, Johan, Sigrun og jeg, for å gå all in. Og I februar 1997 så stifter vi MOT. Med oss på laget får vi med to som brenner og gløder for holdninger og verdier. Rune Bratseth og Dag Otto Løvitsen. Det sånne ting det gjelder, så sier jeg alltid ja, egentlig, så frem til tid til det, og sånne ting tar jeg meg tid til. What's the picture? Herrera wasn't far behind. I dag markerte Koss starten på aksjonen MOT I VM-byen Trondheim. En av de aller morsomste hendelsene var når vi stiftet MOT I februar 97. Når vi kom sammen, Dag Otto, Rune og Atle og jeg, og vi var under ski-VM. Og vi var liksom sånn, dette her skal bli så spennende, det blir så bra. Vi hadde hatt litt erfaring med kalenderen. Men nå skulle vi etablere en organisasjon, og vi hadde jo hele Granåsen full av mennesker. Vi gikk ut og skulle ha appell, ikke sant? Atle hadde jo fått til å få bannere med MOT på skistadion. Altså, vi eksisterte jo egentlig ikke, men vi var allerede så til stede på null budsjett. Dette var fantastisk morsomt. Og et av de største prosjektene var jo en live-konsert på TV 2. Der vi skulle liksom ha både musikk og skulle formidle budskapet til MOT. Vi brukte ambassadører og artister. Det var to timer live på TV 2. Altså få noe sånt til den gangen var jo helt utrolig. Det var også et av mitt mest pinlige øyeblikk imot, da jeg måtte ha full kroppsmaling I løpet av sendingen. Det var jo klart noe jeg aldri har gjort før eller siden. Vel 70 norske toppidrettsutøvere har nemlig gått sammen om organisasjon MOT, som har som mål å skape holdninger som virker forebyggende mot narkotikamisbruk, vold og mobbing. På en fest som dette her. Har unga dine mot å si at de har vært på en sånn fest? 94-97 var jo et artig rotteres, og når vi da stifter MOT I februar 97, så blir det ikke akkurat noe mindre. Det gikk jo I 100 da, for vi hadde jo små barn, og levde jo vårt vanlige liv ved siden av. Og alt skjedde jo på en gang. Vi legger på campingen ved Spa. Det å ha to foreldre som på en måte har vært så inn imot fra da vi var bittesmå jo selvfølgelig noe som sikkert påvirket dem ganske mye I den fasen når alt gikk på. Men for oss da, brødrene som
var der, så merket vi egentlig ikke så mye til det. Vi følte de var veldig til stede, og pappa kom hjem da på ettermiddagen og kunne spille FIFA med oss, om vi ville det, eller leke med oss generelt. Og det var ikke noe at vi følte at vi ble bortprioritert på noe som helst måte. Det var bare en del av hverdagen, og jeg føler det har bare blitt en god del av oppveksten vår, så ikke noe på noen måte som, ja, ikke noe negativt da. I løpet av 14 måneder i 97 og 98 så utdannet vi tre kull med motcoacher. Motinformatører kalte vi det en gangen. Det var politifolk, det var fengselsbetjente, det var tollere, det var helsesøstre, det var noen lærere. Og det var så spennende, for det her var jo første gangen at ungdom skulle få lov til å møte mot. Og vi hadde jo trent de her motcoachene på den her utdanningen, skoleringen, enormt i det å kunne møte ungdommene på en ekstremt bra måte. Til og med evaluert håndtrykket gjorde vi på en del av samlingene. Det blir skamklett. Hvorfor? Hvor gjorde du? Negative påvirkninger av dere er mye sterkere. Første møte med MOT, ja, for meg. Det var faktisk på en skolering med MOT i 1998. Grunnen til at jeg ønsker å bidra til MOT er nok denne følelsen av det at jeg kan få lov til å være meg selv gjennom MOT. Den hadde jeg lyst til å smitte til andre ungdommer. At du får lov til å være deg selv. Det at jeg kan få bruke mine egenskaper med å være gledesspreder, positiv, det å se muligheter. Det er nok det som jeg kjenner på det aller viktigste bidraget. I desember 1999, da har vi holdt på i 5,5 år. Jeg har fått så mye energi og glede av de her ungdommene, av motcoachene. Og året slutter med en fantastisk evaluering fra professor Edvard Beffring. Han har laget en bok med evaluering. Han tok seg fri 3 måneder og dro rundt på skolen. Og konkluderer med at MOT er et av de mest originale og spennende prosjekter som har sett dagens lys i Norge. Og i relasjon til skolen og relasjon til forståelsen av ungdom, barn- og ungdomssituasjon, så er det ingen andre som har nådd så tydelig fram i samfunnet som akkurat MOT. Tenk på bare begrepet livsmestring, som nå har kommet inn i læreplanene, både for barnehagen og for skolen. Det begrepet er et produkt i Norge av MOT sin innsats. Perioden 1994 til 1999, det var en eneste opptur. Det gikk som en drøm. Perioden 2000 til 2006 var også en opptur, men det startet tøft, og det sluttet tøft. I 2000 så får datteren til arbeidskollegaen til Sigrun og meg, Tone, datteren hennes, får kreft. Hun dør i løpet av 2000, faren min blir alvorlig syk, og vi har et arbeidspress som er helt enormt. Heldigvis, utad, så merkes ikke, for det er internt i organisasjonen vår. Vi holder på å knekke sammen, det gjør vi, men vi kommer 2000 veldig stående, og vi er sterkere en annen gang. Og det er takket være at vi veldig tidlig på dette året har et styremøte, og jeg spør styret om dere kan gi meg tillit til å ansette 6 nye personer på til sammen 5 års verk. Vi hadde ikke økonomi til mer enn 2. De har tommel opp, har tillit, og det betyr enormt mye. Og da er vi i gang. Vi ruller. Og det skjer veldig mye i de her årene. Og vi, i 2006 så får vi da nok et tøft år. Vi får en rapport som er bestilt av det offentlige, som vurderer MOT nokså svagt. Og det er jo takket være at vi ikke hadde synliggjort de teoretiske modellene godt nok inn i programmene. Og vi var heller ikke tydelige nok på at vi var en del av skolen. Det måtte vi gjøre noe med. Det som var kjipt var jo at vi fikk så mye oppmerksomhet rundt det, så folk trodde at vi var mye dårligere enn hva vi egentlig var. Heldigvis
skoler og kommuner var med videre, uansett faktisk. Og det sier ganske mye om den kvaliteten vi hadde på det tidspunktet. Det sier mye om ungdommene som bare elsket mot, og de motcoachene som sto på I denne perioden. Vi fikk også noen organisasjonsutfordringer I denne perioden. Og ja, for mitt vedkommende så var jeg sikker på at jeg da hadde en, både en 40-årskrise og at gründeren skulle ut av organisasjonen etter å ha vært der I 12 år. Jeg hadde også lest om noe sånn at da bør han ut. Så da hadde Sigrun og jeg bestemt oss for at vi skulle slutte imot. Døgnet hadde ikke nok timer og tok ut tårene noen ganger fordi at det var så heftig å skulle rekke overalt og man kjente sånn på det enorme ansvaret. Da visste jeg ikke hvordan jeg skulle greie å komme meg gjennom det. Og da, når jeg skulle legge meg da på kvelden, så var jeg helt ferdig. Og da ringer faktisk telefonen, og det Johan, og vi snakket ikke så ofte. Så det betydde veldig, veldig mye I denne perioden. Jeg har ofte tenkt at min rolle I forhold til MOT har vært å være Atles støttespiller og samtalepartner. Når jeg ser tilbake på det her året, så har jeg aldri ville vært det foruten. Det var et veldig, veldig tøft år, både å være menneske og leder, men det gjorde meg sterkere. This is me, this is me, this is who I wanted to be. Living life on this earth where I've been feeling so free. I said I had been in darkness, brought back as a baby. Looking over my shoulders, there was no one to save me. See we as you, we struggle. Høydepunktet I 2007-2008 helt klart mot I Sør-Afrika. Ungdommer I Sør-Afrika på andre siden av jordkloden ønsket mot. Det var bare helt absurd. Helt fantastisk opplevelse. Det gjorde et voldsomt inntrykk å besøke en township første gangen. Og det å oppleve og kjenne på kroppen at de møtt på grunnutdanning med mot, og ungdommene som har mot sitt program I Sør-Afrika faktisk bor og lever sånn, det var for meg nesten ikke til å forstå. Etter 2 år, med MOT som prosjekt I Sør-Afrika, så stifter vi MOT som organisasjon I mai 2008. Det en helt surrealistisk følelse, for da har MOT gått internasjonalt. MOT så mye mer enn et program. Det jo et merkevare, et brand for ungdommene. Og da har vi brukt mye energi på det å bygge opp det her brandet. Et eksempel I 2010, når vi drar I gang MOT-turnéen med en svær nightliner som ruller rundt 3 måneder I året I 7 år fremover. Det var helt magisk, og det skapte en inspirerende opplevelse for ungdommene, og også voksne. Hver gang jeg sier nei til noe, så sier jeg ja til noe annet. MOT jo bygd på mange store inspirasjonskilder, og en av mine inspirasjonskilder var jo Walt Disney. Walt Disney hadde Disneyland, Disney World, og vi drømte om å ha et MOT-land. Og I 2011 så åpnet vi et globalt inspirasjonssenter, vi kaller det for MOT-camp. Scandi. Jeg heter Rune Sanke. Kom inn I armen! Du ser ungdommer som ikke vil dra hjem. De bare, oi, jeg blir ikke mer mot, liksom. Det utrolig kult, altså, å kjenne på. Så det utrolig mange fine nyanser her, som utløses gjennom motbudskapet. Og oppgaver, øvelser, ting som skjer I klasserommet. Jeg har sagt det mange ganger at her skulle ha mange og sotte som en flue på veggen, og sett hva som skjer nå. Look,
Mot magiske opplevelser. Derfor har vi hvert år hatt en stor inspirasjonssamling for alle medarbeidere. Jeg ser 25 år tilbake, så vet jeg det at familien har vært viktig for at MOT lyktes. Fordi at det eierskapet Sigrun har tatt til MOT, det eierskapet Kristian og Johan etter hvert tok til MOT, den tålmodigheten, de sparringspartnerne, de støttespillere, de bidragsytere med idealisme, det har betydd enormt mye. Under frokosten så har det vært snakk om MOT, under middagene har det vært snakk om MOT. Generelt, hvis det bare en liten prat, så plutselig dukker MOT opp. Det har liksom alltid vært MOT som har vært med i samtalene, og det har selvfølgelig til tider vært litt sånn, ja, nå kan vi gjerne prate om noe annet MOT, men det har også vært veldig artig og herlig å få bli inkludert på måten vi har, da, og få påvirke MOT i den grad vi har fått gjort. Og det har vært mange på en måte ting som vi har, ja, som vi føler, jeg tror både jeg og Kristian føler at det er masse som vi står for og har bidratt i stor grad med at har resultert i det MOT i dag, da. Vi har jo på en måte fått lov til å være litt sånn forsøkskaniner for pappa. Og når han kom hjem når vi var liten, så var det liksom plutselig var det en artig lek da, som foregikk på stua, og vi hadde veldig artig. Og i ettertid så skjønte vi jo det at han egentlig bare hørte på å teste programmet og prøvde å lære hva som funket bra, og hva vi syntes var morsomt, men også hva vi lærte da, i ettertid. Og det er jo veldig artig å se da, når mange av de samme øvelsene fortsatt i programmet i dag. Så det er jo artig å vite at vi var noen av de første som faktisk var med på det, og liksom har de samme budskapene i dag som det var da. En drøm har gått i oppfyllelse når vi i dag sitter her i 2019 og har ledere imot flere, både lokalt og sentralt, som har hatt MOT på skolen og vokst opp med MOT siden de var 12 år. Det er jo ganske sprøtt å sitte i 2007 og være med på sitt første MOT-økt, og så er man senere ansatt i MOT, får lov å være med til Sør-Afrika, til Thailand, til Latvia, til Danmark, og se at man kan ta det ut der og kjøre med akkurat samme manus. Og jeg kan bare tenke meg hvordan det er for Atle å se at de holder på med dette i Thailand, i Sør-Afrika, og nå i USA, det er helt vilt, altså. Internasjonaliseringen har fortsatt. MOT i Thailand, MOT i Danmark, MOT i Latvia. Og nå ser det ut som vi stifter MOT også i Minnesota. MOT fremover og i fremtiden er kjempespennende, fordi konseptet har jo vært bevist om igjen i Norge. Det har jo vært brukt mange ganger, og mange som går gjennom. Og nå er det spennende å se om det går an å bli internasjonalisert. Nå blir det prøvd i andre land, i helt forskjellige bakgrunn, totalt forskjellige kulturer. And that's really what I love so much about MOT. It's brought us together, all of the countries, and it brings us together in this room, and we come together for one reason, to positively impact the youth. Den måten å bygge trygghet og samfunn for ungdom er likt, og om de prinsippene kan gjennomføres i de andre landene. Så da, hvis det lykkes, så kan det jo bli MOT nesten overalt. En 10.000 meter er 25 runder, og det er i dag 25 år siden MOT ble startet. De siste fem rundene på denne
titusmeteren har Sigrun har fått lov til å bruke til utvikling. Det har vært umulig uten Marte Snorhagen Vivestad, som ledet mot Norge siden 2012. Mots første titusmeter over. Jeg synes vi kan være stolt over resultatene. Jeg veldig takknemlig til hele laget. Til alle dem som har sekundert oss, til alle dem som har heia på oss. Jeg ser frem til den neste titusmeteren. Du ska alltid tro på drömmen din, själv om vägen känns lång. Det mesta är möjligt, så visa att du kan, att du har styrke och mod. Det handlar om att stå I land. Ta dine egne valg, dag etter dag. Du kan ikke gjemme deg bort, hvis livet føles tungt. Kom frem, noen der for deg. Drømmen som startet ferden har blitt sann, og vi på vei. Det trengs mot her I verden. Se å bry seg og trå si nei. Men si ja til å leve I et eventyr sammen med oss. Takk til alle vi har gledet og som fikk oss til å slåss. For at du skal ha det bra. Syng og vær glad. Yeah.